Det er dessverre et skille mellom de som sliter med rus og resten av befolkningen. De er de svakeste og sykeste pasientene våre. Rusavhengige de lever rundt 20 år kortere enn resten av befolkningen. Og i tillegg så dør rundt 240 mennesker av overdose i året i landet vårt. Når en person lever med rusavhengighet, så rammer det også de nærmeste hardt. Alle døgnets timer består av våkenetter, av frykt, manipulasjon og konstant utrygghet. Da vi kom i regjering i 2013, så hadde vi en klar diagnose på utfordringene i rusomsorgen. Det var for mange hull i behandlingen og for lite valgfrihet for pasientene. I tillegg så var ventetidene for behandling alt for lang, og for få ble rusfrie. Høyre halverte ventetidene for rusbehandling frem til koronapandemien traff samfunnet vårt. Og et viktig ledd i det arbeidet for kortere ventetider, det var innføringen av fritt behandlingsvalg. En historisk styrking av de rusavhengiges rett til å velge blant et større mangfold av behandlingssteder, men også et bidrag til å sikre etableringen av flere behandlingsplasser for denne pasientgruppen. Regjeringen skal nå avvikle rettigheten fra 1. januar 2023. Det er 9 uker til. Dette gjør regjeringen uten å ha en tydelig plan for hvordan pasientene skal sikres det samme helsetilbudet som det de får i dag. Det er lite spor av at det er foretatt anbudsrunder for å sikre pasientene det samme tilbudet etter at avviklingen har skjedd. Rusavhengige pasienter, pårørende og helsepersonell er nå bekymret for om regjeringen nå tvinger frem en avvikling av valgfrihetsreformen som Solberg-regjeringen innførte, uten å ha oversikt over konsekvensene det faktisk får. Mitt spørsmål er om regjeringen egentlig har utredet disse konsekvensene av forslaget, og kan statsministeren redegjøre for hvordan dette vil påvirke behandlingskapasiteten til disse sårbare pasientene? Statsminister Jonas Gahr Støre. Det er svært viktig at vi har et helsevesen som stiller opp for de som trenger det mest, og mange av de mest sårbare som sliter med rus er blant dem. Da er spørsmålet hvordan innretter vi vårt helsevesen, våre sykehus, våre behandlingstilbud, slik at de kan gi best mulig støtte til flest mulig. At vi kan bruke de dyktige kvinner og menn i helsesektoren vår på en måte hvor de virkelig får gjort jobben som kommer til gode for de som trenger det. Det må være inspirasjonen. Derfor var vi mot det forslaget om å opprette et privat sugerør inn i sykehusenes budsjetter, der man ikke hadde oversikt over hvordan pengene gikk til behandlingstilbud utenfor det sykehusene kunne følge med på og ha oversikt over, da det var foreslått inn mot 2013 og den nye regjeringen kom. Den reformen ble gjennomført. Vi mener det er gal bruk av ressurser. Sykehusene ressurser tar opp titalls millioner fra sykehusenes budsjetter og gir uklare resultater. Jeg kan forsikre at de som er i behandling ved de stedene som er omfattet av denne ordningen, de skal få fullført behandlingen. De som trenger den hjelpen skal få den på en god måte. Mange av de som i dag er inne i ordningen av behandlingstilbud, vil fortsatt være veldig aktuelle tilbud også i fremtiden. Men vi ønsker at det skal være helseregionene som innhenter, utlyser anbud, gir på grunnlag av kvalitet og kapasitet og behov, oppdrag, slik at vi har gode tilbud, bruker ressursene godt og har et godt samspill med det sykehusene kan levere. Dette har vi varslet da vi gikk til valg. Det står i Hurdalsplattformen, og nå gjennomføres det. Og den ordningen vil da også bli erstattet av et bedre opplegg og bedre helhetlig bruk av ressursene våre fra 1. januar 2023. Det er helt åpenbart at Høyre og Arbeiderpartiet er ideologisk uenige om hvordan man skal innrette dette. Det er godt kjent, og regjeringen har altså varslet å avvikle dette. Statsministeren sier jo selv i sitt svar at de som er i behandling vil få fullført den behandlingen i 2023. Det er for så vidt vel og bra, men hva hvis du kommer inn i behandlingsløpet 1. januar 2023? Altså, mitt hovedspørsmål handler egentlig ikke om den ideologiske forsvaret for å frata ruspasienter valgfrihet, men det handler om hvilken kapasitet har regjeringen fått på plass for å erstatte det tilbudet som fritt behandlingsvalg skaper. For selv om man altså skal få fullført sin behandling, så kommer det ikke flere pasienter inn. Det gjør jo at veldig mange av de som tilbyr behandling gjennom fritt behandlingsvalg, nå opplever stor usikkerhet, varsler å legge ned driften på sikt, fordi de ikke kommer til å få nye pasienter inn. Så spørsmålet til statsministeren er egentlig, har man utredet dette skikkelig, og har man fått på plass kapasitet
fleksibilitet innenfor andre områder for å erstatte det som forsvinner når fritt behandlingsvalg tas bort? Statsminister Støre. Nå tror jeg vi gjentar at mange av de tilbudene som er ute, og jeg har besøkt mange av dem, de tilbudene som gir oppfølging for ruspasienter, de kommer til å bestå videre. Men de kommer til å bli finansiert på en annen måte, fordi det kommer til å være helseregionene som er i direkte kontakt med dem. I dag så tar altså denne ordningen rundt 500 millioner kroner ut fra offentlige sykehusens budsjetter. Det mener jeg svekker det samlede behandlingstilbudet. Og jeg må bare rette på en ting, Pasientene har rett til å velge behandlingssted. Vi har fritt sykehusvalg i Norge. Pasientene får så forelagt det. Men den ordningen som har vært nå under såkalt fritt behandlingsvalg, gjør det altså mulig at det opprettes tilbud utenfor det som er sykehusenes behandlingstilbud, ut av deres budsjetter, gir dårligere planleggingshorisont for sykehusene, hvor ofte de samme pasientene har behov. Så vi er ganske sikre på at den ordningen har vært dårlig i forhold til å gi et helhetlig tilbud. Det skal være god oppfølging av disse pasientene. Mange av disse tilbudene kommer til å bestå, men de kommer til å bli finansiert på en annen måte.